Kjæresten min gjorde meg bevisst på at vi har alle et ansvar rundt det å ta vare på miljøet. Det har fått meg til å tenke på all den negative biten med det å reise, det å turnere, det å reise til mange verdensdeler, det å hele tiden sitte på fly, det å være en del av et CO2-bruk som ikke er i den positive retningen. Jeg er faktisk verdens første artist som hadde en turné som var klimapositiv, der vi slo oss sammen med FN og et norsk selskap som heter Choose. Og det er nå 3 år siden, og jeg er stolt ambassadør for dem. Men jeg hadde også lyst til å gjøre et samarbeid med en bilprodusent som også går i den grønne retningen, og det gjør BMW. Jeg synes det er mye morsommere å kunne kjøre til norske festivaler som er nærme i bilavstand enn å fly. Så denne sommeren her så skal jeg kjøre til alle norske festivaler, og det er jeg veldig stolt over, for jeg vet at det kommer til å bli kjempemorsomt, men det kommer også til å gjøre en større impact på samfunnet at jeg ikke setter meg på det flyet. Derfor så velger jeg å kjøre en morsom bil, men som også er miljøvennlig, som er lagd miljøvennlig, og som må representere fremtiden med det å ha hybrid eller en ren elbil. Og det synes jeg er kjempegøy.